I den første filmen så vi eksempel på en substitusjonsreaksjon som innebar dannelsen av frie radikaler. For eksempel spalting av klormolekyler til to kloratomer med hvert sitt frie elektron. Da fikk vi det som vi kan kalle for en lik spalting av det molekylet. Men det finnes også en annen type substitusjonsreaksjon hvor bindingen deles på en annen måte. Og da snakker vi om substitusjon med ulik spalting av bindinger. Det kan for eksempel være som følger. Vi kan tenke oss at vi har et molekyl der vi allerede har fått satt inn et halogen. Noe sånt som dette her. CH2, og så på den midterste har vi for eksempel jod, eller klor, eller brom, eller noe sånt. Men vi kan ta klor i dette tilfellet her. Det kloratomet har i tillegg til bindingselektronene, så har det jo 6 elektroner til i det ytterste skallet sitt, som ligger rundt sånn, i 3 par. Og så er det 4. par i bindingselektronene. Så når du vet er jo klor mer elektronegativt enn karbon, så bindingselektronene trekkes litt opp mot klor. Klor sitter litt løst fast. Og noen ganger så kan de elektronene her finne på å hoppe helt av, og det går helt opp til kloratomet. Da løsner jo selvfølgelig, bindingen brytes. Det vi ender opp med å få da er det samme atomet, det samme molekyl, unnskyld. CH3, C, C, O, 3, H, og så kloratomet. Da har jo kloratomet sine 6 elektroner i elektronpar som her, og så har det 4. elektronparet som da er de to bindingselektronene. Elektronen der er det siste elektronparet der. Men da ser dere at da har jo egentlig klor fått med seg ett elektron for mye, for at i bindingen her, de to bindingselektronene, det har jo ett elektron i utgangspunktet kommet fra klor, og ett elektron har kommet fra karbonet der. Sånn at det vil si at det vi har her er ikke et kloratom, men et klorid-ion, det er en negativ ladning. Så. Og siden det karbonet her nå har mistet et elektron, så har dette her fått en positiv ladning. Og det vi har her nå er det som vi kaller for et karbokation. Karbo betyr at det er karbonet her som er ladet. Kation, det betyr at det er positivt. Karbokation. Hvis nå denne reaksjonen skjer i et miljø der det finnes for eksempel OH-ion, hvis det er basisk her, så kan det skje ting. Hvis vi går videre sånn, at CH3, C er karbokationet vårt altså. Hvis det kommer et OH-ion i nærheten her, så vil jo den ha noen elektroner rundt oksygenet. Den her er negativt ladet, som dere vet. Da kan et av de elektronparene rundt oksygenet se at her er det en positiv ladning. Så der liker vi oss, der slår vi oss til der. Og så angriper de sånn. Og vips, ser dere at vi har fått laget et nytt stoff, en ny binding. CO3, C, C, H, 3. Sånn, og så har vi fått en ny binding opp til OH. Så vi ser at det vi egentlig har fått gjort nå er å bytte ut et kloratom med en OH-gruppe. Og da må jo det være en substitusjon. Nå har jeg byttet ut.